Jeg heter Janne Therese Wikammer og er daglig leder i Edens Hage. Det er et nøytralt senter for samarbeid og utvikling. Nå skal vi ta for oss litt de 6 nye chakraene vi har funnet. I årtusener så har jo verden levd etter 7 chakra, og viten det er i. Det er ikke alle som vet hva chakra er, så hvis vi skal ta det først. Chakra, det er eiker i hjulet, det vil si frekvenser. Og hvis vi skal si det mer på godt norsk, så er det det samme som sikringen i et hus. Og hvis vi tenker at vi har 7 hovedsikringer i kroppen, og de begynner å... Og den er opp til 1000 frekvenser, fra 4 til 1000 frekvenser. 1000 er maks på de 7. Og der blir jo nesten som på 70-tallet, at da hadde vi et mye dårligere sikringssystem. Nå har vi fått så mye duppedritter og sånne ting, så det krever et mye større sikringsanlegg. Og det er like viktig i mennesket som i huset. For det øker belastninger og utfordringer som gjør at det er viktig at vi tåler mer belastning og har mer kapasitet. Så når vi fant det 8. thymuschakra i 1996, så gjorde det. Thymusen, kanskje mange vet, er det fysiske immunforsvaret vårt. Når den kobler opp til 8. thymuschakra, så kobler den opp til mentale immunforsvaret. Og det som er spesielt med at da kan den tåle 11 ganger så mye belastning som det 7. chakra. For den går helt ned i 2, den varierer da. Den går ned helt i frekvens på 2, det vil si koma. Så da kan vi lære å skjønne mye mer av hva det vil si å være i koma. Og helt opp til 11.520. Og hvis man da tenker at hele verden som har jobbet til chakrasystem har sagt at Gud er på 1000, der er Gud. Langt ifra. Vi er på 11.520, vi er ikke i nærheten av Gud ennå. Så det jeg skjønner nok da vil gjøre at religionhistorie vil være forandret for evig. Thymuschakra, som sagt, kobler opp til mentale immunforsvaret, som gjør at man kan bruke mer av hjernekapasiteten. Før så vet vi at vi har brukt rundt 4%, noen litt mer, men så her gjør at vi kan få tilgang til hele hjernen, ikke bare en liten prosent. Så det er jo kjempeviktig. Og der vil jeg si at da kan en også, da vil jeg også nevne det samme i forhold til det å på en måte kunne få tak i den ubevisste delen i hjernen. For vi har jo korttidshukommelsen og den bevisste delen, mens den kobler opp mye med den ubevisste delen. Det skal komme inn på en litt senere video. Mer i den. I hvert fall da, så 8. chakra, den er med å gjøre at vi takler belastninger og tåler mer både fysisk og psykisk og mentalt. Og får tak i mye mer viten. Så den står jo for det å få tak i viten på en helt annen måte også. Den var en viktig bit. Så fant vi, og vi har fastsatt også navn på chakraen selv, og tilhørende planeter og alt. Alt dette står i boka vår på Fullføre mesterverket. Der er alle chakra alt kartlagt. Så må jeg også si i samme omgang at det vi også har gjort, som er også veldig spesielt, er at vi har forenet chakraloven, de 7 chakra, og de som er ikke kjent med, men jobber med 5-elementsloven, så har vi også klart å fått dem i ett, slik at de passer sammen i en lov. Og det er vel ingen lov som er gjort tidligere. For eksempel det. I hvert fall det 9. chakra, som vi har kalt jordchakra,
den går på bølger. Så der kan en lære alt om bølger og i forhold til lyd, lys og vannbølger. Og det sies jo selv at der lærer vi veldig mye om alle ressursene vi har. Der kan vi virkelig lære om alle ressursene vi har i kroppen vår, men ikke bare der. Vi vet jo nesten ikke om havet, og vi skjønner nesten ikke å ta i bruk havets ressurser. Og da skjønner vi at det er uendelig store mengder vi da kan koble opp og få nyttiggjort oss i kroppen og oss selv, men også som ressurs utenfor oss. Så der kan jeg lære alt om det. Det 10. chakra har vi kalt linjesjakra, fordi at det går på stråler. Og en stråle går i tenkt linje. Og det som er spesielt med det, er at der kan en se årsaken bak symptomet. La oss si det er brudd på linja, så kan en likevel se fortsettelsen. Så la oss si jeg har fått en traume, så kan jeg likevel få i traumen og behandle traumen, fordi jeg ikke husker den, og frigjør den gjennom, la oss si, DNA-energiterapi, som vi har i huset. Og få i det som kanskje hjernen har blokkert bort. Og vi roter jo ikke i det, vi bare går på løsninger og frigjør den. Og det som er med linjesjakra, det er at der, som sagt, skjer mer årsaken bak symptomet. Og da er det, i stedet for å komme med hele historien, så går det mye mer direkte på hva det handler om. Og det gjelder i alle henseender. Og det kan være historien i verden og det. Ikke bare min historie, for den kan en ta i alle slags format. Det 11. chakra som vi har funnet, det har vi kalt diamantchakra. Det er fordi at det er som en diamant, eller som en krystall, som reflekterer lyset. Og så skjer alt i masse forskjellige vinkler. Og da kan en få en sannhet fra mange vinkler, og finne på en måte utgangspunktet og kjernesannheten i det. Og en kan se alt fra forskjellige biter. Og det har vært viktig i vår ferd med å finne hvordan ting egentlig henger sammen, og hva ligger bakom det hele. Og diamantchakra, der ligger alle uløste gåter, og der kan vi få svar på alle fysiske ubalanser. Så alle store, viktige spørsmål som ikke er løst per dags dato, kan en løse gjennom det 11. diamantchakra. Det kommer vi tilbake til på en annen video, så der vi skal ta den mer for oss. For den er så viktig i forhold til kroppen og i forhold til mennesker og verden. Og hvordan skjer hele universet og alt. Det som er det 12. chakra, det har vi kalt lyschakra. For da får den belyst alt på en helt annen måte. Og han ser ting der ligger svaret på ting ikke skjer. Det usynlige, det blir synlig, sånn som mørk materie og mørk energi. Det kommer vi også tilbake til. Men også så klart mye mer omfattende enn det. Der kan en få fram alt som på en måte ikke skjønt var der. Og få, ikke minst, det er viktig å frigjøre det for å virkelig bli sett selv. Veldig mange strever med å ikke bli sett. Og det er jo viktig for å bli sett. Og alle de chakraene her, de står i boka. Og det står også hvordan du kan frigjøre dem selv. Og det er viktig.
med enkle teknikker. Det står jo i boka. Slik at dere trenger ikke nødvendigvis å komme hit for å frigjøre dem. Det står. Så det siste chakra vi har funnet, det er det 13. Det har vi kalt det hellige chakra, som frigjør det beste av oss, og der ubetinget kjærlighet som styrer, og der den beste utgaven av oss kan tre i kraft. Og det er ikke bare mennesker, det er også verden og universet for øvrig, for det er samspillet mellom alt. Og det 13. hellige chakra, der står samarbeid så klart sentralt, og det der en utvikler alt igjen i en ny fase. Så hvis en sier den nye tida, den ligger i det 13. chakra. Og som sagt, det står i boka da hvordan en kan åpne opp og forløse her i oss selv. Det vil si at vi har funnet 6 nye chakra, og de er alle viktige for å kunne frigjøre alt som skal frigjøres i forhold til det å virkelig ha det bra med seg selv, fysisk, psykisk og mentalt. Og det å kunne være den beste utgaven, og det å hva skal jeg si, det å få alle til å stemme på alle sånne vis. Så vi skal tilbake og dele opp det her litt på annet vis senere. Ja, da sier jeg takk for i dag.